Hij is een paard, ze willen zoeken zijn huis. Ja. Hij moet gaan skremmen. Is er wat tilskuren, Vegard? Vi kan bare gå og sette dere. Vi går og setter oss, vi. Ellers kan dere bli med og hjelpe oss da, få noen selfies. Setter oss her, vi. Følg med, Bjørn og Vegard. Nei, nei. Oh. Supert, tusen takk. Hyggelig. Ha en fin dag, da. Er det mulig, altså? Bra. Ja. Tusen takk. Kjetil og André, der kommer to damer her. Oi, oi, her. Oi, nei. Oi, jenter. Har du hørt om Vetter og Troll? Ikke? Har du hørt om OL på Lillehammer? 1994? Du, vi lurte på om vi kunne ta et bilde sammen med dere. Ja, sikkert. Ja? Der, ja. Vet du hvem Vegard Ulvang er? Nei. Bjørn Dæhlie? Nei. Vi snakkes. Ja, det. Uff, faen.